Lindstrøm ta fart, Dahlberg ut av målet, Tobias Lindstrøm, og det redder Niklas Dahlberg. Ja, hadde hatt mulighet hvis han fikk løfta pucken på backhand. Ja, og jeg tror det går rett utenfor. Ja, det gjør han faktisk. Ja, Lindstrøm satte ikke sin. Så McGonagall gjør sakene bedre for bortelaget. McGonagall mot Søberg. Og så tar han fart. McGonagall setter den! Og det Frisk som tar ledelsen i Furuset Forum! Her, innenfor styring! Og da med Kåstadsturen, som er Mister Dukkopp på bakre stolpe. Ja, åpenbart et innøvde trekk, det der kan det se ut som. Da er det Frisk som ender med pucken. Og det en bra passning, og den går redning og retur. Den sitter, Endre Medby, han skårer igjen. 3-0 til Frisk Asker, og dette tror jeg ikke Vålinga klarer å reise seg fra. Også samtlige 6 seriekamper mot Frisk i seriespillet. Her kan Frisk definitivt avgjøre hele matchen. Skuddet, den redder Søberg, altså dette der din. 4-0 til Frisk Asker. Det er så merkelig. Han går inn. Game set match. Den skal nok kikkes på. Og Frisk Asker vinner kamp nummer 5. De leder 3-2. Dahlberg holder 0. Denne 4-0 til Frisk Asker.